Det vi har vært med på i retten nå er en rettsmøte for å avgjøre hvorvidt det skal gis en kjennelse om midlertidig forføyning i forhold til å rive i blokka. Det haster helt åpenbart, fordi at det er allerede gjort så store forberedelser til rivingsarbeidene som alle har sett rundt i blokka. Det har satt opp byggegjerder, og de har allerede begynt å rydde innvendig for å kunne utføre de arbeidene. Dommeren har sagt i retten i dag at hun satser på å komme med en avgjørelse sent i neste uke, eller eventuelt tidlig i påskeuka, altså mandag, tirsdag, uke etterpå. Og det er veldig raskt, og dersom vi får medhold i vår sak, så kommer dette opp til en hovedforhandling i slutten av august, altså etter ferien. Nå så har jeg egentlig en veldig god følelse for at vi har fått framlagt saken på en veldig grundig måte. Jeg er veldig glad for de advokatene vi har, som har gått veldig detaljert inn i saken og fremstilt den fra mange sider, og gitt en veldig troverdig fremstilling om hvorfor det er begått feil i denne saken. Så på det grunnlaget så har jeg en veldig god følelse. Men dette er jo en sak som er i grenseland mellom politikk og juss. Så det springende punkt her, det er jo hvorvidt dommeren vurderer det juridisk ugyldig.